Vi jobber fortsatt med rette linjer, og I dag så skal vi se nærmere på den generelle formelen for en rett linje, og det som heter for konstantledd og stigningstall. Og målet for den leksjonen her at dere skal lære å bruke konstantleddet og stigningstallet til ulike ting. Den generelle formelen for en rett linje har vi sett på tidligere også. Den på formen y er lik ax pluss b, og a og b har navn. A kalles nemlig for stigningstallet, og det tallet forteller noe om hvor bratt linja og om linja stiger eller synker. Tallet b, som kalles for konstantleddet, det et tall på y-aksen, der linja skjærer y-aksen. Ved å bruke de to tallene, stigningstallet og konstantleddet, så kan vi finne ut ganske mye om en graf. Vi skal se på et par eksempler her. Først så har vi en graf. Vi kan ta den her, kanskje. Som tegnet inn I et koordinatsystem, der en rett linje. Og vi ser at formelen for linje y er lik 2x pluss 1. Det alltid greit å begynne med konstantleddet, for det lettest å finne. Konstantleddet pluss 1, det var der grafen skjærer y-aksen. Og det ser vi at grafen skjærer y-aksen I 1 her, pluss 1. Stigningstallet, det kan vi se ved at vi starter med, hvis vi tenker oss at vi står I konstantleddet, og så beveger vi oss en enhet vannrett mot høyre, og så beveger vi oss oppover til vi treffer grafen. Og den avstanden vi har gått her da, det tilsvarer stigningstallet. Her ser vi at vi har gått fra 1 til 3. Det vil si at vi har gått 2 enheter på y-aksen, og da blir stigningstallet til linja 2. Så hvis vi ikke hadde visst at formelen for linja var y lik 2x pluss 1, så kunne vi funnet det ved hjelp av stigningstallet og konstantleddet. Da hadde vi funnet konstantleddet først, det finner vi der hvor linja skjærer y-aksen, så det var pluss 1. Så går vi 1 ut, og så finner vi ut hvor langt vi må gå oppover, før vi treffer grafen. Og det var her, I det tilfellet her 2 enheter. Vi ser at grafen stiger her. Og det fordi at stigningstallet her positivt. Stigningstallet pluss 2, det vil si at grafen går oppover. Men vi har også tilfeller der hvor grafen synker. Og det har vi et eksempel på her. Her har vi en graf som synker. Her ligningen for den grafen her y lik minus 2x pluss 3. Her da altså konstantleddet 3, og det lettest å finne først. Det finner vi her hvor linja skjærer y-aksen I pluss 3. Så beveger vi oss en enhet ut, vannrett ut mot høyre. Og så ser vi at nå må vi gå ned for å treffe linja. Nå måtte vi gå 2 enheter langs y-aksen nedover for å treffe grafen. Og da sier vi at stigningstallet minus 2. Og da har vi funnet at ligningen for denne linja her må bli y lik minus 2x, fordi vi har gått minus 2 nedover. Og pluss 3 fordi at grafen skjærer y-aksen I punktet 3 på y. Stigningstallet og konstantleddet kan vi også bruke for å tegne grafer. Det skal jeg vise et eksempel på nå. Vi kan tenke oss at vi skal tegne den rette linja y lik 3x minus 1 I et koordinatsystem. Og hvis vi skal gjøre det på ark, så tar du da fram et ruteark og tegner opp et koordinatsystem. Men jeg må gjøre det I GeoGebra. Her har vi et koordinatsystem,
Nå glemte jeg jo nesten hvilken ligning vi hadde. Det var y lik 3x minus 1. Når vi skal tegne inn det her I koordinatsystemet, så det alltid lurt å begynne med konstantleddet, det tallet uten x, og her det tallet minus 1. Det jo der grafen skal skjære I y-aksen, så det betyr at vi skal merke av minus 1 på y-aksen. Det kan jeg gjøre her, jeg tegner et punkt I minus 1 på y-aksen. Den andre opplysningen vi hadde var at stigningstallet 3, pluss 3, det vil si at grafen skal gå oppover. Og det kan jeg merke av ved å tenke at jeg starter I konstantleddet, så beveger jeg meg en enhet utover, vannrett mot høyre, og så skal jeg bevege meg 3 enheter oppover, siden stigningstallet var pluss 3. Da blir det 1. Nei, det var det ikke. Da blir det 1. Vi starter, går 1 ut, og så 1 enhet, 2 enheter, 3 enheter oppover. Og da setter vi av det neste punktet der. Nå ser vi at da har vi 2 punkter, og det det eneste vi trenger for å tegne I rett linje. Så da kan vi ta linjalen vår og tegne en strek gjennom de 2 punktene. På den måten her. Da har vi tegnet grafen. Og vi ser også at GeoGebra skriver opp uttrykket til den linjen jeg har tegnet nå. Da ser vi at vi har tegnet rett. 3x minus 1 var det vi skulle ha. Så konstantleddet og stigningstallet det kan vi også bruke hvis vi har en ferdig tegnet graf. Da kan vi finne ligningen til den grafen ved å lese av konstantleddet og stigningstallet. Men vi kan også gjøre det motsatte. Vi kan starte med ligningen og bruke konstantledd og stigningstallet til å tegne streken, eller den rette linja, I et koordinatsystem. Til slutt så skal jeg vise dere at noen ganger så kan det hende at vi må regne pittelitt rann for å finne stigningstallet. Og da skal jeg ta opp en graf som dere har sett en del tidligere nå. Det eksempelet med Jørgen. Nå var det litt mye grafer oppe hverandre her, så jeg skal ta bort det. Her har vi den ligningen, eller den streken som vi jobbet med I de 2 forrige leksjonene, med Jørgen som selger aviser, og hvor vi fant at ligningen for den grafen 5x pluss 200. Hvis vi ikke hadde visst det, hvis vi bare hadde hatt den rette linja, så hadde vi måtte finne stigningstallet på en litt annen måte. Konstantleddet, det alltid der hvor grafen skjærer y-aksen, så konstantleddet blir 200. Det tallet som skal stå bakerst. Men stigningstallet litt verre, for her går det ikke an å gå 1 ut og så opp til grafen. Det blir alt for smått å lete av. Da kan vi heller gå lenger ut, og her har jeg gått 20 enheter ut på x-aksen. Og så har jeg gått derifra og opp til y-aksen, eller opp til grafen, og lest av hvor mange enheter jeg har beveget meg på y-aksen. Så jeg har gått 20 enheter ut her, og så har jeg gått 100 enheter oppover. Da skal vi regne ut stigningstallet, og det kan vi da gjøre på den måten her. Vi tar de 2 verdiene som vi nå har funnet, så tar vi den avstanden vi har beveget oss på y-aksen, og deler på den avstanden vi har beveget oss på x-aksen. Så I dette tilfellet her blir det altså 100 delt på 20, og det 5. Og det ser vi, det stemmer med stigningstallet til grafen som 5. Og på den måten kan vi også regne ut stigningstallet hvis det ikke går an å bevege seg bare en enhet utover. Konstantleddet her, det jo 200, for det der grafen skjærer y-aksen. Jeg håper at dere har fått et lite innblikk I hva konstantledd og stigningstall at dere kan bruke det når dere skal finne ligningen til en graf som tegnet ferdig, og at dere også kan bruke konstantledd og stigningstallet til å tegne en graf når dere har fått ligningen oppgitt. Lykke til!